kommer til å danse med han. Jeg som skal si det nå. Ja, vi tar det en gang til, da. Hei, og kom til Daniel. Simen, og i dag skal vi teste ut nye rullestoler. Så du kan vise den først. Han kan si, sånn her ser min rullestol ut. Si først hva jeg skal gjøre, da. Hvor du plager deg. Ja, jeg har jo sagt det. Du skal... Si det på nytt, sånn ja, sakte. Ja, greit. Du skal kjøre bort hit, og så skal du si, dette er sånn min rullestol ser ut. Ok. Dette er sånn min rullestol ser ut. Ikke kjør på matta fram og tilbake. Ikke sving! Så ikke sving mer! Men hvordan skal jeg gjøre det da? Jeg sa rygg! Rygg ut der og rygg ut det. Ut døra. Nå rygger du ut døra. Ikke... Krygg og sving inn igjen da. Ja, men nå må du gjøre deg ned. Nå hjelper jo ikke det. Shit! Det du gjorde nå. Sånn, ja, så kjører du rett frem. Jeg er klar til kappløp. Kappløp! Ja. Kappløp! Du bare... Simen! Simen! Hei! Hei! Den har blitt veldig tjukk nå, den lille der. Ja, faktisk. Ser ut som en ball, den. Og den har blitt tjukk? Mhm. Den har spist mye, da. Ja, den svømmer med munnen opp hele tiden. Mhm. Tror det er noe rart med kroppen, altså. Altså, han også har en sykdom. Tror du det? Mhm. Du skjønner? Nei, jeg tror ikke det.
Har fisker sykdommer de også? Ja. Fisker også har sykdom. Var det godt? Det var kjempegodt. Er det noen prosjekter nå, eller? Nå? Filmprosjekter? Ja. Jeg skal lage en video. Etterpå. Da er det dere skal legge ut denne i morgen, eller? Skikkelig roast-video! Survival games! Yeah. Og i dag er det Q&A! Yay! Q&A! Og da skal vi ta spørsmål fra Instagram. Det er mange som lurer på om foreldrene våre er skilt. Og jep, det er de. Det har de vært i 5 år. Og vi bor her. Og så er vi hos mamma 2 ganger i måneden. Vil du ha vært rik eller hatt familie? Hatt familie? Hatt familie. Jeg vil ha hatt en familie som går rundt med hatter. Ja. Det var kul. Det er ganske mange som lurer på hvorfor jeg kan gå litt og ikke Daniel. Og da kan egentlig pappa svare litt. Det kan jeg. Daniel kan ikke gå og stå, så han bruker rullestolen hele tiden. Simen kan stå og gå litt rann, men han må bruke rullestolen for å ikke bli for sliten eller få for mye smerter. Hva synes du om å bli møtt av fans? Kjempegøy. Det er veldig hyggelig, veldig hyggelig. Sa vi bare Aker Brygge, eller sa vi hvor vi sa? På starten av Aker Brygge. På starten av Aker Brygge, ja. Ja, det er her. Kommer en der. Hæ? Hei. Hallo. Hei. Hvem går det? Veldig bra. Bra. Hallo. Skal du ta noen filmer med dere, eller? Det går veldig bra. Hallo. Hei da. Yes. Ja, fint. Simen. Simen. Kort. Ja. De må vi ha. Kom dere fram i dag, eller? Ja, vi kjørte hjemmefra i dag. Ja, helt på banen? Ja, 2 timer. Ja. Vær så god. Håper det kommer noen flere, da. Hei, og kom til Daniel, Simen, og i dag skal vi snakke om Gullsnutten. Ja, Gullsnutten går på TV 1. april. Og det er liksom høydepunktet for alle youtuberne. For hvis dere stemmer på oss, så kanskje vi kan vinne en pris. Det hadde vært veldig koselig om dere hadde gjort det. Ja, det hadde vært veldig gøy. Ja. Og vi hadde vinnet en pris. Kane. Teammates could potentially join in on a far-ended challenge. Marquinhos.
Hei, og hjertelig velkommen til Dan Simen. I dag er det bare en liten sånn video. Ja, jeg klarer nesten ikke å snakke om det engang. Men, ja. Vi skulle ønske at vi ikke hadde den sykdommen. Vi har ikke lyst til å være så store, men vi kan dessverre ikke noe for at vi er store og sånt. Og da hjelper det ikke veldig med slemme kommentarer, sånn som dere er feit og sånt, det... Ja. Det er ikke veldig gøy å snakke om det her, men jeg må nesten bare si det for at dere skal skjønne det. Men dere kommer aldri til å klare å skjønne hvordan det er å ha en sykdom. Jeg skulle ønske vi kunne fjerne den sykdommen. Men så enkelt er det dessverre ikke. Skal vi begynne med spørsmål? Jeg er Simen, og så er det Daniel. Jeg er pappaen. Tusen takk for at vi får lov til å komme på litt besøk til dere. Det er veldig hyggelig å være her. Veldig. Det er det. Sist, men ikke minst, veldig, veldig, veldig viktig. Jeg tenkte jeg skulle fortelle litt om historien til Simen og Daniel. Og så går vi litt igjennom på slutten her, det som handler om nettmobbing. Det er noe som guttene har fått oppleve veldig, veldig mye av. Så vi kan ikke gå utenom det. Men jeg tenkte jeg skulle... lese opp litt grann av de kommentarene. Jeg bare plukket ut, og tro meg, dette er de kommentarene jeg leser opp nå. Det er av det snille slaget, altså. Thomas, 11 år. Drep dere selv, feite jævler. Ole Kristian, 13 år. Ikke vis dere på skjermen, jeg spyr fordi dere er så stygge. Bettina, 13 år. Bli kvalm av dere. Jævla feitinger. Håper dere dæver snart, skriver Per Øyvind. Synes du det er greit? Da måtte vi ta et valg. Har vi lyst til å godta det? Har vi lyst til å ha det sånn? Og da var det vel egentlig ganske greit, og vi ble enige ganske kjapt at de har lyst til å holde på med YouTube. Men da måtte vi prøve å ta opp kampen mot dette nettmobbingstrollet. Hei, og kom til Daniel. Simen. I dag skal vi snakke om nettmobbing, som er et stort problem for mange. Hver eneste dag er det noen som blir mobbet på nett, og det vil vi med denne videoen kanskje prøve å begrense. Men nettmobbinga er ikke bare om Simen og Daniel. Det er en generell sak som mange sliter med. Derfor er det viktig, hvis dere ferdes rundt på internett, tenk dere om før dere skriver noe. Det er ikke noe vi kan bruke visstlære for å få vekk. Dette er noe som setter seg hos mange, og det er på nettet. Ja. Hvordan var det, gutta boys? Bra. Var det bra? Bra sagt. Ja. Meetup i Sandefjord, og det blir gøy. Det blir veldig gøy. Det er spennende å se hvor mange som kommer. Ja. Vi må se om vi finner noen parkeringer. De venter.
Oi, nei. Men nå må dere ikke fly foran bilen, da. Dette har blitt sjukeste meatballer. Å nei, jeg tør ikke å ut av bilen. Herregud! Det er rekord. Er det rett? På det midtbøet så fikk vi masse kult. Vi fikk både godteri og mye annet. Den, så fikk vi den. Det er laminert i noen greier. Dere er råflinke. Ser på dere hver dag. Trist at dere blir mobbet, men ikke gi opp. Jeg blir også mobbet, men jeg gir ikke opp. Kjempeklem fra Maximilian. Ja. Pappa. Jeg må øve litt på den prøven da, sånn, i morgen. Den er på fredag. Det er samfunnsfag. Hva er tema? Jeg skal plassere hav og sånne ting. Da får du ikke hjelp meg. Jeg fikk en femmer. Gjorde du? Ja. Hvor mange landsdeler er det? Verdensdeler, mener du? Verdensdeler. Fem. Fem? Det er seks. Hvem da? Har du kommet igjen til siden jeg er på skolen? Mm. Det har du. Det har det. Europa, Asia, Afrika, Afrika, Sør-Amerika, Nord-Amerika, Australia. Nei, Oceania. Ja, Oceania. Og så er det Antarktis. Nei, det er ikke verdens del. Jo. Og Sverige. Sverige? Mm. Blant Sverige bor det der, da. Det er Europa, Afrika, Europa. Nei, det var to ganger. Europa, Sør-Amerika og Nord-Amerika. Asia. Asia, ja, selvfølgelig. Ja, Afrika. Ja, og så er det... Det er fem. Oceania er seks. Ja. Da er det seks stykker. Det er ikke noe Antarktis. Nei. Det må jeg ha en stikkontakt, vet du. Ja. Jeg har jo ikke én eneste stikkontakt som funker, eller som kan bruke, vet du. Ikke én! Jeg tenker å skjønne det. Ja.
Takk. Du har fylt vann på den? Ja. Masketilpasning, smilefjes, fukter, smilefjes. Mm. Du har smilefjes sånn, du har ikke denne. Er det sånn? Nei, du skal begge bak. Men... Hvis du har sånn... Nå skal jeg se på... Litt høyere sånn. Ja. Den er stilt inn på 27 grader. Hvordan virker det på nesa di? Det var litt varmt. Nei, den må være det. Daniel sin har varmere. Det er bare litt uvant. Har du kaldt, så blir du forkjølet, vet du. Men det er ikke noe lekkasje på nå. Du kjenner at du får puste greit? Egentlig så skjønner jeg at jeg puster litt dårlig. At du blir? Du puster dårlig. Kommer det ikke noe oksygen inn i nesa? Ja, jo. Ja, det blir sikkert bedre etter fett. La oss si det sånn, det tar nok et par uker før du vender deg til det. Det kan bli bedre hvis jeg legger meg der. Absolutt, gutt min. Det er det den er nå for. Ja. Bare prøv å sove og slappe helt, da. God natt. Glad i dere. Sove godt. Jeg synes den strammer litt her på. Ja. Men jeg kan se... Nei, det må vi bare prøve ut. Ja. Ingenting var jo så trangt som den første masken til Daniel. Ja. Det er jo ingenting som var så ille som den. Så jeg tenker at vi må jo bare se. Daniel, Simone! Og i dag er det noe vi skal snakke om. Ja, og det heter Gullsnutten! Gullsnutten! I morgen kan dere stemme på oss på Gullsnutten. Ja, ja, ja. Og hvem dere måtte velge. Men, stem på oss, vær så snill. Vær så snill. Vær så snill. Det hadde vært så sykt da hadde vi begynt å grine. Det hadde vært så sykt om vi hadde klart å bli nominert i det hele tatt. Det hadde vært takket være dere! Kan jeg betale mer, liksom? Gjerne. Det går til mobbefondet. Alt går til fondet. Det, alt går til fondet. Ja. Kjempebra. Tusen hjertelig for bidraget, altså. Ja, bare hyggelig. Det er bra, gutte. Ja. Men hvis du tenker på at det vi gjorde i dag kanskje var nok til at ikke to-tre stykker blir mobba, da. Da er det bra. Ja. Da er det verdt det. Ja. En, to,
med meg sykefeltet med. Det er 500 millioner folk bruker på treningsstudio. De kunne bare blitt med vårt på trening en gang, så hadde de slept alt. Det der var bra. Da har jeg satt meg en litt sliten Volkswagen på vei ned til Porsgrunn, fordi jeg skal nemlig overraske to internettlegender. Og det er Daniel og Simen, for de er faktisk nominert til årets meningsbærere, og de aner ingenting. De er nå på innebandytrening, og jeg skal inn der, krasje den innebandytreninga, og så skal jeg breake newsen til dem. Følg meg her, Leo. Det er veldig bra. Unnskyld, unnskyld. Hei, jeg bare, jeg vet at dere driver og trener og er midt i gang her. Mitt navn er Lars, og det er jeg som skal lede Gullsnutten 2017. Og jeg er her fordi at jeg leter etter to stykk med navnene Daniel og Simen. For jeg har noen nyheter til dere, nemlig. Okay. Og det er at dere er nominert til Gullsnutten for årets meningsbærere. Ja! Bare så dere vet det, så jeg visste om det, ja, altså. Har du? Dere er nominert til årets meningsbærere på bakgrunn av deres sterke oppgjør mot nettmobbing og deres evne til å skape bevisstgjøring rundt en sak som berører unge mennesker i dag. Dere er store forbilder for mange, og dere er et godt eksempel på hvordan sosiale medier og YouTube kan brukes til å fremme et positivt budskap. Gratulerer så mye nok en gang med nominasjonen. Og han kom og sa at vi er blitt nominert til Gullsnutten i årets meningsbærer. Nei, det var veldig gøy. Å, herregud, nå ble jeg kjempeglad. Ja, det, tusen takk, mamma. Du må ta tabletter, Daniel. Mm. Det jeg drakk opp. Så ikke den jeg har på maska? Du tåler litt vann, drikker du? Ja, ja. Jo, Daniel skal ha maska på. Men... Hva er det? Men stakka. Fordi... Jeg bare ser på noen morsomme videoer eller noe. Ah. Ja, en kvarters tid til tablettene funker. Så du da? Jeg må på do også. Ta vi etterpå når vi legger vårs. Jeg må bare veldig på do. Ordentlig? Nei. Kommer. Takk for maten. Vær så god. Jeg skal jo snart operere beina. Ja, det vet dere faktisk sikkert ikke. Vi har ikke snakket så mye om det. Nei, det har vi ikke faktisk.
Det har vi ikke, men vi må nesten begynne å snakke om det nå, da. Mm. Daniel skal operere Achilles sena si i hver Achillesen ligger her ved hæren i foten. Og der skal Daniel lage to sånne snitt i Achillesen. Fordi at Daniel har veldig vondt i bena, og det er så stramt at han ikke klarer å stå. Og da, med å lage to sånne snitt, så strekker vi sena, og så kan Daniel stå i stativ. Noe som er veldig viktig for helsa generelt sett. Ja. Nå skal jeg til Oslo! Juhu! Og jeg kommer til å være der maks en uke, jeg vet ikke helt egentlig. Men jeg skal filme underveis når jeg er i Oslo. Ok. Ja, men da ses vi. Ja, det gjør vi. Vi får ha det fint. Mm. Ha det. Ha det. Hei, Simen. Har du filmet noe? Nei, vi har ikke det, Simen. Det har vært litt hektisk her i dag, så vi har ikke kommet så langt ennå. Det er liksom ikke det som står øverst på programmet. Du må prøve å huske på det, da. Mm. Sånn at jeg får noe til å legge ut på fredag. Mm. Vi skal prøve å få gjort det. Ja. Ja. Men jeg vil bare snakke før jeg skal legge meg. Ja. Ja. Du er tidlig på han? Mm. Ja. Og Bjørn er her siden, altså. Ja. Natta, Daniel. Natta. Snakkes vi. Ha det. Ja. Ha det. Ha det. Ja, det er så mye bortkastet internett på dere to. Men si natta, ja. Ja. Ha det, og natta. Så ses vi i morgen tidlig. Natta. Så godt, da. Nå er du litt varm. Bare sånn bedøvelse på beina. Du hadde? I stedet for narkose og bedøvelse i beina, om det var bedre, eller? Nei, det som er at det kan være bedre hvis det virker bra, så er det bedre, på en måte.
Men hvis vi er på en måte litt uheldige, så kan du ha fryktelig mye smerte. Og det har jeg ikke lyst til. Ikke sant? Og når man har Duchenne, så er det en del ting vi må tenke på når vi skal operere. Har du klart et nytt stykk? Ja.